skogstur. Du står vel altså på Malbæk? Ja. Her hvor det en gang var en vinter. Det var det egentlig et stort hus sist jeg var her. Ja. Veien oppover var jo helt fortreffelig. Det er jo nypreparert. Det er en kjempevei, rett og slett. Kjempevei. Her ser det som det er bra. Ja. Første pitstopp. Fugletanga, småbygg og alt som det skal. Så vil du gjøre. Skal vi gi oss her, eller skal vi bortover stien? Nei, ja, nok er nok. Nå er det begynner å bli vel hardt for oss amatører. Ja. Vi har enkelt ikke fått bensin da, så vi må vel snu i tide. Det er godt å ha unnskyldning. Men vi har passert Følvann. Ja, nå står vi faktisk alt med starten på stien opp til Følvanns køya. Den ligger på søren av vannet. Vi har vannet borti her. Så vi er faktisk helt innan med finske grensen. Ja. Knapp kilometer dit. Det var myggmiddel, nei, det var hårvann. Hårvann, ja, det er viktig å passe på her, det var så mye myggmiddel i hårvann. Ja, ja, enda litt. Og så var det åpent på colaautomaten, opp i bakken. Ja, det var et langt og hardt løp før du kom frem til mål, men nå har vi ankret opp syklene, så nå er det ankerdrammet, så det er fett. Over 170 kilometer, og ca. Hva vi skal si, 80 av dem på grus. Så ny rekord. Og et par mil på gjørme. Ja, det var litt glatt et øyeblikk. Ja. Nei, det var et helt skal overleve. Vi lever, og syklene som passer her. Nei, litt synd over regnet. Da er middagen underveis. Vi må bare skåle for det. Ja, men vi får lide oss gjennom et biffmåltid. Ja.
sjømannen denne tilbake, så kan han vel alltid få en biff. Er det sånn sjømannsbiff? Nei, det er det ikke. Biff og Lindstrøm. Ser ganske ekte ut. Og for øvrig var det en fin kveld på Hestefoss. Lengst om vi noen har tatt i Hestefoss. Har man trygt seg. Fem timer på sykkel, 180 kilometer kjørt for å komme 10 mil på gårde. Er du fornøyd med bilen? Perfekt. Perfekt skogsbil. Kompliment til kokk. Du, klar å få en nipe. Da er vi på Grensefoss. Da er vi på Grensefoss. Det er vel så langt sør som vi skal i dag. Ja, det skal vel godt gjøres å komme lengre sør i Norge med motorsykkel. Ja, i hvert fall i Finnmark, Sør-Varanger. I hvert fall i Sør-Varanger. Så nå sitter vi og tar oss igjen for å starte nordover. Ja, men da har vi ikke så veldig mye grusvei igjen, egentlig. Det blir nok litt småveier, men de er asfaltert på Finnmarksmåten med spade og spann. Og der går veien mot Trediksrøysa, 6 kilometer dit. Så tror jeg vi er ferdig med grusveikjøringen for i dag. Ja, det må vi jo se når vi kommer oss igjen. Ja, nå har vi jo egentlig bare Sjarmøre-etappen igjen. Med 7 mil på riksvei 885, som er berømt for sin gode asfalt. Og da når jeg sier 7-8 mil, så mer enn ned til Svanvik. Og grunnen til at jeg tar opp Svanvik er at det står på computeren min at jeg kommer 8 mil. Til, hvor jeg er tom for skjul. Så det blir jo litt spennende.